I mange år har det vært en debatt om lovlig pelsdyrhold dyreplageri. Og disse ferske bildene fra norske pelsfarmer får forfattervennene Unni Lindell og Anne B. Ragde til å rase. I helvete de dyrene lever. De lever i helvete. Nå tar de et flengende oppgjør med personen dyrevernerne peker ut som Norges pelsversting. Kronprinsesse Mette Marit. Jeg kjenner at jeg skikkelig skuffet over Mette Marit, da, som et forbilde og en trendsetter. Jeg kan liksom ikke tro at hun for dyremishandling. Men Mette Marit nekter denne uken å svare på pelsbruken. Det kommer jeg ikke til å svare på. Det er lav IQ, mangel på kunnskap, null empati med dyr. Det er liksom eneste tre forklaringene jeg kommer på, altså. Ja, Mette Marit er dessverre det aller verste eksempelet vi har i Norge i dag på en person som ukritisk bruker ekte pels. Hun viser jo at hun glad i barn, og derfor er det jo veldig rart at den varmen fraværende når det gjelder dyr. Men pelshaterne møter motstand. Wenche Foss, Tone Damli Aaberge, Elisabeth Andreassen, Selina Middelfart, Jenny Skavlan og Lene Nystrøm blant kjendisene som kler seg i pels. Jeg har litt pels, altså, jeg må innrømme det. Angående pels, det føler jeg vel egentlig ikke er noe jeg har tenkt å kommentere i dag. Nei, jeg har ikke tatt noe standpunkt. Nei. Rev i Norge holdes lovlig i 1 kvadratmeter store bur. Høyreleder Erna Solberg har ikke problemer med næringen. Nei, altså jeg synes at pelsdyrnæringen er en helt anstendig god næring. Vi har gode krav til den i Norge. Og jeg synes at man må kunne bruke både lær og pels. Hun får ikke min stemme. Ved neste valg nå, så kommer jeg til å stemme på det partiet som vil forby pelsdyroppdrett. Helt, helt klart. Det er en kjempeviktig sak for meg. For flere kjendiser har også valgt å ta avstand fra pelsnæringen. Jeg har på meg en bukse fra Levis og en fiskepels fra henne som Maurits. Jeg er meget imot pelsbruk. Ja, du kommer nok ikke til å se noe pels hos meg, nei. For at det er tortur. Det er rett og slett helt for jævlig. Jeg går ikke med pels, heller. I don't wear fur. I think that they should let the animals be alive and be beautiful and admire them from afar. Mia Gunnarsen flere ganger fotografert i pels. Nå tar hun et kraftig oppgjør med egne holdninger. Den har jeg bestemt meg for at den skal vi gjøre. Sånn. Sånn. Det er bare det. Flere sånt, og den skal i bosset. Denne her er trolig fra et produksjonsland som har femdoblet så mye verre forhold enn de bildene vi har allerede sett. Det med dyrs lidelse, altså det kan vi ikke være med på. Der må vi ta stilling, mener jeg. Kunne du kjøpt deg pels nå i dag? Aldri. Jeg hadde aldri kjøpt en pels nå. Det hadde jeg ikke gjort.